Hei og velkommen til Lungkreftforeningens webinar om gensekvensering og behandlingsmuligheter. Jeg heter Eddie Grønseth og sekretariatsleder for Lungkreftforeningen og skal være programleder her i dag. Men med oss i studio så har vi her fra venstre side professor Åslaug Helland. Vi har patolog Hege Rustnes. Og vi har Lungkreftforeningens nestleder Kari Grønås som jeg gir ordet til først. Vær så god, Kari. Da vil jeg bare åpne med å ønske alle som med på webinaret velkommen til dette spennende temaet om gensekvensering og behandlingsmuligheter. Dette er begynnelsen på noe enda bedre for oss lungekreftpasienter, og jeg håper at vi alle sitter igjen med noe matnyttig fra denne dagen. Og da gir jeg ordet videre til Hege Rustnes. Takk, og takk for invitasjonen til å komme. Og jeg skal starte med å snakke om kreftdiagnostikk i genteknologiens tidsalder, så det blir, som var sagt, en del om gentester. Men aller først så har jeg lyst til å ta dere tilbake til cellene våre. Så tenk dere alle de celletypene vi har, men alle har samme DNA. Og det at kreftcellene også har DNA, det at de har endringer der, det det som gjør at de får andre egenskaper og endrer utseendet sitt også. Og jeg har lyst til å ta dere litt gjennom hva som faktisk skjer i overgangen fra en normal celle til kreftcelle. For DNA ligger inne i kjernen i alle cellene våre, og her ser dere kjernen er den mørke fargen, og de trådene inne der er DNA-et vårt. Og det er den store kokeboka, det der oppskriften til alle proteinene kroppen vår kan lage, ligger der. Og når en celle trenger å lage et protein, så lager den en kopi av akkurat et gen i DNA-et, og denne kopien transporteres ut i cellelegemet, ut i den lyse fargen her, og der hektes den sammen med noe som heter ribosom, som er disse to oransje rundingene. Og ribosomet klarer å lese denne tråden og klarer å hente inn disse grønne små rundingene, det er små aminosyrer, de små byggestenene til proteinene, hekter de sammen i den rekkefølgen som RNA forteller at de skal stå i. Og slik får vi proteiner dannet. Og deretter skal proteinet transporteres til det stedet i cellen hvor det skal få virke. Og det betyr at det at vi har muskelceller, eller lungeceller, eller HS-celler, hjerneceller, at de er forskjellige og har forskjellig funksjon, er fordi ulike biter av DNA kopieres og oversettes til ulike proteiner. Og det er nøkkelen til hvordan vi blir som vi blir. Så hva skjer egentlig? Skal vi ta det en gang til? Tenk dere denne kokken som passer på hele DNA vårt, alle oppskriftene, alle 20 000 gener, 20 000 oppskrifter. Kommer en bestilling inn, du trenger å lage en rett. Og da er det en lærling ute her som får oppskriften, denne RNA-tråden, henter inn akkurat ingrediensene, setter de sammen i riktig rekkefølge, og så må den serveres av en god og edruelig servitør til rett sted. Men hva skjer da med en skade, altså er det en feil inni kokeboka? Har du en gæren kokk som ikke ordner opp i disse 20 000 oppskriftene riktig? Eller har du en lærling ute i kjøkkenet der som ikke henter inn de rette ingrediensene? Altså banan og kylling kan være godt, men ikke alltid med fisk. Og hvis du har en servitør på en snei som ikke får proteiner på rett sted til riktig tid. Dette gir defekte proteiner, og det gir cellene endrede egenskaper, og slik oppstår kreft. Så hva vet vi egentlig om disse skadene? Og jeg liker å vise denne oversikten. Her ser dere en tidslinje nederst. Og i den tidslinjen så ser dere at det står noen piler på 50-tallet, og det var da vi skjønte hvordan DNA var satt sammen, byggestenene, og hvordan vi kunne begynne å lese det. Og allerede på 60-tallet, begynnelsen av 60-tallet, så man at kreftceller kunne ha store endringer i DNA. Og det tok 20 år, altså på 80-tallet, så man at kreftceller også kunne ha små endringer. Det kunne være enkelte av de byggestenene som var nok til å gjøre en celle til en mulig kreftcelle. Men så ser dere at rundt år 2000 så skjer det masse. Da kommer pilene litt tett, og da kommer den nye sekvenseringsteknologien. Inntil da så hadde vi lest bitene bortover, stykkevis og delt, og det var møysommelig arbeid å få oversikt over disse 20 000 gener og alt som ligger mellom de også. Men sekvenseringsteknologien som kommer da, som vi kaller for neste generasjons sekvensering,
kunne lese bruddstykker av DNA samtidig, millioner av biter samtidig. Og det gjorde at vi kunne sekvensere og lese hele DNA-arvestoffet i en kreftcelle eller i en kreftsvulst. Allerede på tidlig 2000-tallet kom de første. Og vi kunne da finne hvilke skader de hadde som ikke var i pasientens normale celler. Og det er interessant, for dette her var publisert i 2011, og da forutså man at i 2020 så kom det å sekvensere gener til å være rutinediagnostikk. Men det har det allerede vært en stund, og dette eksploderer for fullt nå. Så de var ikke på ville veier da, men vi har vært litt raskere enn man forutså. Og jeg viser her bare noen sånne oversikter. Dette er fra forskningsartikler, hvor man har sett på mange pasientprøver, og man har kartlagt DNA-forandringer, eller forandringen i RNA, altså i denne budbringeren, eller i proteinene. Og så ser man at svulster har forskjellige endringer. Og man så at undergrupper av krefttyper, undergrupper av brystkreft, eller lungekreft, eller tykktarmskreft, kunne deles inn basert på at de hadde andre forandringer enn noen andre har. Men hvordan skal vi få et system i dette her? Hvordan skal vi klare å bruke det til noe som er nyttig for behandling? Og dette er et arbeid som kom egentlig for 20 år siden, og så ble det revidert, fordi man lærer jo mer, vi skjønner mer av dette her med årene. Og her ser dere en del egenskaper som står i sirkel, og dette kaller vi for kreftcellenes egenskaper. Og det er litt nyttig å tenke på dette her, fordi hver av disse fargede bitene, de handler om egenskaper som vi ofte finner ved kreftsvulster. Det er for eksempel å unngå veksthemmende signaler, det er å unngå immunsystemet, det er å sørge for at man kan dele seg kontinuerlig, at man har cellene er udødelige, at de kan aktivere innvekst av blodårer, så de får god blodforsyning, etc. Og disse egenskapene kommer jeg litt tilbake til, men det er en måte å forstå at proteiner som styrer disse prosessene, endres de, så har det betydning for hvilken egenskaper svulsten har. Så hvordan er det vi i patologi jobber med kreft? Jo, for det er jo slik at enhver kreftdiagnose, så å si alle, så ser vi kreftcellene. Og vi ser de enten ved små prøvetakninger, med små nåletakninger, utstryk eller større vevsbiter som kirurgene kan ta ut også. Og disse lager vi tynne mikroskopisnitt av, som er på midten her. Og så ser vi på hvordan ser cellene ut, og hvordan vokser de, og ser de endret ut i utseende. Dette er jo endrede proteiner da. Og vi bruker internasjonale klassifiseringer for å si hvilken krefttype dette er. Og så sammenholder vi jo det selvsagt da med klinisk informasjon og blodprøver og så videre sammen med klinikker. Og dette er sånn det kan se ut i mikroskopet. Til venstre så ser man at det er et annet vekstmønster enn hva man forventer, og til høyre er det nærbildet hvor man ser celler som har disse store mørke rundingene av cellekjernene, som er ganske ulike, og sladrer om at DNA her er absolutt endret. Men er dette nok til å anbefale klinikerne og pasientene hvordan beste behandling er? Da er vi tilbake hit igjen. Og det vi har lært er jo at disse egenskapene i kreftcellene er også akilleshælene. Og det betyr at de tilleggsbitene som er kommet på her, det er navn på behandlingsretninger, behandlingsmåter man kan gjøre det. Så man kan hemme det med udødelighet, kan hemmes medikamentelt, har de reparasjonsfeil, kan endres medikamentelt, og så videre. Og da kommer jo spørsmålet tilbake til oss som driver med diagnostikken. Hvilken sårbarhet har den enkelte svulst? Hva kan være et godt behandlingsvalg for den enkelte pasient? Og det vi gjør etter å ha sett det i mikroskopet, det er at vi legger til molekylære analyser. Vi kan gjøre til venstre her, de prikkene, det er proteinanalyser. Nederst til venstre, hvor dere ser det mørke bildet med noen lysende røde og grønne, der ser vi direkte på DNA, og vi ser at et gen er i alt for mange kopier enn det egentlig skal være. Vi kan se i de to andre bildene ned til høyre, så ser dere at det er brune områder, det er proteiner som det er for mye til stede av, som man kan hemme. Og så ser dere den oversikten hvor det står mange gener, og det er fordi vi nå allerede for en god del år siden begynte å undersøke gener i svulstene.
med tanke på behandlingsråd. Og så må vi jo velge da. Av og til får vi bittesmå vevsbiter tatt ut av svulsten, og det er ikke sikkert vi kan gjøre alle analyser, og det er ikke sikkert at det er hensiktsmessig. Det koster penger, og det koster tid, og det bør jo ha en nytteverdi før vi gjør det. Og dette velger vi sammen med kliniker eller behandlende lege. Hva er det som blir riktige valg av tilleggsundersøkelser? Og dette kaller vi integrert diagnostikk og er nå vanlig i kreftdiagnostikken. Men så skal vi jo snakke om gensekvenseringen spesielt. Og denne neste generasjonssekvenseringen har vært en revolusjon for oss. Og det at vi nå kan kartlegge mange gener samtidig uten å bruke opp for mye av vevsmaterialet, det har gjort det helt utrolig bra for diagnostikken. Og vi kan både undersøke DNA, se på disse små skadene inni DNA, eller vi kan undersøke RNA, den tråden som kopieres ut. Da kan vi se om det er for mye aktivitet av et gen, eller vi kan se om noen gener har byttet plass og aktiverer hverandre. Det er de translokasjonene. Og det som er vanlig nå er å gjøre såkalt målrettet sekvensering. Og det vil si at vi undersøker ikke 20 000 gener i en svulst. Det ville være så kostnads- og tidskrevende og vanskelig å få til praktisk. Men det vi gjør er at vi har en undergruppe av gener som vi fisker ut og undersøker om de har skader. Og dette kaller vi for genpaneler. Og de kommer i mange størrelser. Og hvordan er det vi nå skal få på plass at vi får nok av denne type genpanelanalyser, og at vi får de riktig på plass i helsevesenet for kreftpasientene? Og da kommer jeg inn på noe som heter Nasjonalt kompetansenettverk. Det ble etablert i 2019 på oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet og er i spesialisthelsetjenesten. Og det skal altså jobbe inn mot å koordinere tjenesten litt bedre. Dette er litt mye tekst, men jeg har lyst til å peke på at noe av formålet med dette er at man skal øke harmonisering, felles kompetansenivå og bedre samarbeid nasjonalt for å fremme enhetlig og god implementering av persontilpasset medisin i helsetjenesten. Og persontilpasset medisin, det er med en gang vi begynner med disse større genpanelene, vi begynner å se mye bredere inn i diagnostikken, så kan vi også smale inn hvilken retning man anbefaler behandlingen å gå mot. Så genpaneltesting er midt i feltet persontilpasset medisin. Og det som er viktig også er at kompetansenettverket skal jobbe for lik tilgang til samme nivå på tjenesten nasjonalt. En av de første tingene som vi tok tak i kompetansenettverket var akkurat genpaneltesting for kreftpasienter i Norge. Vi ønsket å vite hvordan er tilgangen til det? Er den bred nok? Er den lik nok? Og er den tilpasset hva man faktisk lege og pasient trenger av informasjon? Og vi gjorde en kartlegging i fjor hvor vi kartla dette. Og her ser dere kortnavn på sykehusene som deltok, og dere ser alle universitetssykehusene har svart. Det som ligger i titlen inn på tabellen, det er navn på genpaneler. Og så står det et tall i parentes, og det er hvor mange gener disse panelene undersøker. Og da ser dere at i noen paneler ser man på 15 gener, noen 52, 203, 161, og så er det en som ser på over 500. Og de kryssene sier hva sykehusene tilbyr. Og dette her er et år siden vi gjorde, og det er allerede endringer. Det er så rask utvikling i feltet at dette endrer seg allerede. Den er publisert og ligger på hjemmesiden til kompetansenettverket. Det som vi så, resultatet av kartleggingen, det var at alle universitetssykehusene benytter NGS, genpanelsekvensering, i kreftdiagnostikken. Og i tillegg er det flere av ikke-universitetssykehusene som gjør det, og i tillegg er det flere som er i gang med å etablere det. Så det var veldig gode nyheter. Sykehusene henger med. Det vi så var også at typeteknologi og størrelsen på panelene varierte, og det var lite samarbeid mellom sykehusene. Og det ser vi på som veldig uhensiktsmessig. Men handlingsprogrammene, det er det som er retningsgivende, at man oppfyller den diagnostikken som handlingsprogrammene ber oss om å gjøre. Det har vært avgjørende. Men dessverre var det få sykehus som hadde planer om analyser utenfor handlingsprogrammene. For eksempel, hvordan skal du kunne identifisere pasienter som kan ha nytteverdi av å gå inn i kliniske studier?
Og derfor så gikk dette prosjektet nå i en ny fase, og skal bidra. Målet med neste fase i prosjektet å bidra til at pasienter får et likeverdig tilbud og tilgang til molekylær karakterisering av sin kreftsvulst nasjonalt. Og da er det, blant annet så skal man anbefale hvilket nivå man bør gjøre NGS på kreft, hvilken størrelse på genpanelet bør man tilby, og når bør de tilbys. Og at dette harmoniseres nasjonalt, og at man jobber med samhandling, sånn at det skal ikke ha noe å si hvor du bor, om hvilket nivå på diagnostikken man får. Og også jobbe med å få opp kompetanse. Men vi har følt lenge at det har vært et etterslep i Norge innen kompetanse og innen dette tilbudet i forhold til andre land vi liker å sammenligne oss med. Men vi er også opptatt nå, hvordan kan vi være mer i forkant? Hvordan kan vi også være klar med ny diagnostikk når det kommer nye studier eller nye behandlingsmuligheter for pasientene? Hvordan får vi en enda mer avansert genomikk, enda mer avansert gentesting? Og det som vi så var jo at denne type mer utprøvende behandling, altså studiebehandling, den krever at vi karakteriserer pasientenes svulster enda mer, at man får vite mer om svulstene enn det jeg har vist tidligere. Og noen ganger så er det også å bruke diagnostikk som ikke er ordentlig etablert, og vi ønsket å være med å få til dette, og få til å bygge opp denne type kliniske studier. Og da så vi behov for en infrastruktur, som hadde aktivitet på tvers av fagfeltene, som kunne etablere mye mer tyngre diagnostikk. Og dette ble etablert i slutten av 2019, kom første etableringen, fordi man fikk en tildeling fra Helse Sør-Øst til Oslo Universitetssykehus til å starte dette arbeidet. Og da er det et målrettet tiltak for å få på plass økt bruk av molekylære tester og genpaneler i forskning og persontilpasset behandling. Og dette var i kreftområdet, og man skulle også være nasjonal pådriver for å få dette opp nasjonalt. Og som dere ser, hensikten var å øke muligheten for norske pasienter til å kunne delta i kliniske studier, og at norske forskningsmiljøer raskere og enklere kunne komme inn og få på plass studier. Og dette har vi nå, i siste året har vi jobbet med også, å få dette mer nasjonalt. Så nå er vi en arbeidsgruppe på alle 6 universitetssykehusene, som har fått tilleggsstøtte fra de regionale helseforetakene for å få bygd dette. Og hva er det vi ønsker med denne type genpaneldiagnostikk, de store genpanelene? Jo, vi ønsker å kunne tilby testing til pasienter hvor eksperimentell behandling eller studieinklusjon er en mulighet. Og som dere ser til venstre, så ser dere at pasientene vil da bli tilbudt en bredere genpaneltest. Det er litt over 500 gener og litt færre på RNA. Det utføres testing, og det gjøres ganske avanserte dataanalyser for å se hvilke feil er det i svulsten. Og for å skjønne, er dette feil som gir endringer av proteiner, og gir dette igjen muligheten for at man kan ha nytteverdi av en viss type behandling. Og disse funnene vil bli drøftet da på et såkalt MTB-møte, et molekylært tumorboard, hvor man sitter tverrfaglig, hvor også behandlende lege sitter inne. Og der vil utfallet kunne være at det er dessverre ingenting i endringer i svulsten som vi vet om noen studier eller behandlingsmulighet for, og pasienten må tilbake til forløpet sitt. Men finner man noe, så kan man både henvise pasient til studieinklusjon, eller finner man noe hvor det ikke finnes en studie, men man kan har et medikament tilgjengelig, så kan det bli en del av inklusjon i Press Norway, som er den nasjonale presisjonsmedisinstudien som starter nå, som Åslaug Helland vil snakke litt mer om. Og der igjen vil det skje ytterligere detaljerte undersøkelser som kan lære oss mer om neste generasjons diagnostikk. Så helt til slutt, det som vi har jobbet mye for i kreftmiljøet nå i Norge, er å få opp strukturer som kan sikre ikke bare at vi kommer opp på riktig nivå, dagens nivå, men at vi er tidsriktig, at vi hele tiden ligger og prøver å ta inn neste nivå diagnostikk, nå som det øker kunnskap og behandlingsmuligheter.
Og da har jeg nevnt da hvordan vi bruker kompetansemiljø for å sikre den nasjonale kompetansenettverket, nasjonale samhandlingen og infrastrukturen for presisjonsdiagnostikk, INPRED, som nå har vært etablert på Oslo universitetssykehus, og her starter ved de andre universitetssykehusene for å få opp muligheten for diagnostikk for kliniske studier. Og så kommer også IMPRESS og andre studier som skal sikre at man faktisk kan benytte seg av de funnene vi finner. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Takk. Takk skal du ha, Hege. Det er jo spennende å høre, og så er det jo egentlig ganske flott å høre også at du sier at her har den medisinske utviklingen gått raskere enn hva vi trodde for bare 10 år siden, og at disse mulighetene har blitt større med tiden. Og jeg kikker på deg, Kari, for du er jo nestleder i Lungekreftforeningen, men du er jo også pasient. Og du har jo hatt nytte av dette her i ditt sykdomsforløp. Ja, du kan si når uhellet var der ute, så fikk jeg karakterisert noen av mine gener og har vært med i studiet i vel 8 år nå på det som er sånn såkalt EGFR-positiv lungekreft, og det er en type presisjonsbehandling eller persontilpasset behandling som jeg har hatt glede av, og det gleder meg når jeg hører om dette her, at både samarbeidet mellom de som gjør diagnose og de som behandler, og at verktøyene økes sånn at flere kan få glede av denne forskningen, og at vi kommer lenger frem. Det er ordentlig gledelig å høre om. For du var egentlig en av de første som på en måte var med å teste ut den type gensekvensering på din svulst i Norge? Jeg var vel ikke en av de første, men jeg har jo fått det som man kaller andre generasjonsprodukt, da. Ja. Hvor det var et produkt før det, og så har man kommet litt lenger, og nå er jeg på tredje generasjonsprodukt. Mm. Så kommer det sikkert flere generasjoner, får vi håpe. Fantastisk. Vi åpner for spørsmål. Som sagt, så kan dere sende inn de på chatten som dere ser på skjermen deres her i dag. Men nå går vi over på neste foredragsholder, som er Åslaug Helland, som skal fortelle oss hvordan man tar i bruk disse testene og disse resultatene i den medisinske behandlingen. Vær så god, Åslaug. Takk skal du ha. Ja, dette er jo et tema jeg liker godt å snakke om. Her har det skjedd masse de siste årene, og det sa jo Hege en del om. Og målet er jo at det skal komme pasientene til nytte. Så hva er persontilpasset medisin eller presisjonsmedisin? Det er jo riktig behandling til riktig pasient til rett tid. Og vi har jo holdt på med det lenge. Vi har behandlet brystkreftpasienter i forhold til østrogenreseptor. Vi har visst om EGFR i tarmkreft, ALK i lungekreft og Philadelphia-kromosom i KLM. Og her er det mange eksempler. Men ettersom disse metodene som Hege har beskrevet har blitt mye bedre, så kan vi gjøre mye mer. Så i dag har vi bedre og billigere metoder for analyser. Det har kommet en flodbølge av nye markører og veldig mange nye og persontilpassede medikamenter som delvis er godkjent og i bruk og dels er i kliniske studier. Så hvordan finner vi ut av hvordan vi kan behandle best mulig? Det er viktig med en god utredning. Vi må ha utredning for å bestemme beste behandling. Sykdomsutbredelse er viktig. Hva slags type kreft er det, og eventuelle mutasjoner eller genforandringer. Vi må ha røntgen, og vi må ha patologi og Hege og kompani på laget. Så har jeg med et bilde av akilles. Historien er jo slik at Tetis dyppet sin lille sønn Achilles i elven Styx, mens hun holdt ham fast i hæren, det eneste stedet hvor vannet da ikke renset ham. Og sagaen vil ha det til at han da senere døde av et sår i hælen. Så kunnskap er makt. Vi trenger kjennskap til kreftsykdommene og kreftcellene, sånn at vi kan gi pasienter ønsket forskjellsbehandling. Noen pasienter skal ha en type behandling, andre
vil ikke ha nytte av den samme behandlingen. Vi trenger å vite hva som er kreftcellenes akilleshæl. Det kan være en sjelden genforandring, som bare veldig få har. Det kan være en genforandring som kanskje to i Norge har i året. Og for å finne de få pasientene som har den genforandringen, så må vi teste mange. Det kan også være en egenskap i cellen eller i omliggende vev som påvirker responsen av behandlingen. Så vi trenger å vite mest mulig om både kreftcellene og om pasienten. Og innen lungekreft så har det jo vært en veldig utvikling. Det er ikke så lenge siden vi visste veldig lite om genforandringer i kreftcellene. Da jeg begynte i onkologi, det er ikke så veldig lenge siden, da var det noen som mente at det var om å gjøre å oppdage lungekreft senest mulig, fordi man kunne egentlig ikke gjøre så mye uansett. I dag er det helt annerledes. Nå vet vi om genforandringer som påvirker kreftutviklingen i veldig mange av lungekrefttilfellene. Og sånn som det er vist på dette slidet her, så er det rundt en tredjedel der vi ikke har en kjent drivermutasjon eller en genforandring som man tenker seg påvirker kreftutviklingen. For mange av disse genforandringene så har vi medikamenter. Sånn som Kari snakket om, så har vi flere EGFR-hemmere. Vi har mange ALK-hemmere. Det er MET-hemmere, HER2-hemmere, ROS1, BRAF, RET, NTREK, PIK3CA, MEK. Det er veldig mange forskjellige medikamenter som vi vet om, og som er dels etablert og dels i kliniske studier. Og et eksempel som jeg har lyst til å vise er ALK-positiv lungekreft. Det er veldig få av lungekreftpasientene som har den genforandringen. Det er ALK-genet som da har gått sammen med et annet gen, og som på en måte slår på et signal om at cellene skal dele seg uhemma. Før vi hadde disse ALK-hemmerne, så var prognosen til de pasientene som hadde den ALK-forandringen akkurat like dårlig, kan man si, som alle andre lungekreftpasienter. Og det ser man på den kurven til høyre der, der man ser at den blå og den gule og den, hva er det for noe, brune kurven, de ligger oppå hverandre. Og det var overlevelse på cellegift. Så de som hadde EGFR-mutasjon, de som hadde ALK-forandring, og de andre hadde akkurat samme overlevelse, samme prognose. Så for ALK-pasientene kom det medikamenter. Før medikamentene kom, så var det dårlig 5 års overlevelse. Dette er tall fra kreftregisteret. Det var få av de som hadde metastaser på diagnosetidspunktet som levde i 5 år. 1,8% står det her helt nederst på kurven i 2012-2016. Etter at disse ALK-medikamentene kom, så er overlevelsen på de samme pasientene, de som har spredning, stadium 4, 81 måneder, som er 6,8 år. Og etter at dette ble publisert, så er det kommet enda flere medikamenter. Så dette er en gruppe pasienter der vi ser helt klar effekt av at det er utviklet kunnskap og målrettet medikamenter som retter seg akkurat mot den genforandringen som disse pasientene har. Hvis man gir de medikamentene til pasienter uten den forandringen, så vil det ikke virke. Så her har man et veldig godt mål for behandling. Og som sagt er det flere andre nye medisiner på gang, rettet mot mange forskjellige typer kjennetegn ved kreftcellene, som Hege fortalte om i forrige foredrag. Kreftcellene har mange forskjellige egenskaper, og ved å angripe viktige egenskaper ved kreftcellene, så kan man ha større sjanse for nytte. En av disse nye forandringene som noen veldig få lungekreftpasienter har, er RET-fusjon. Det betyr at et gen som heter RET går sammen med et annet gen og slår på et signal om at cellene skal dele seg. Denne forandringen er ikke bare lungekreft, men i veldig mange forskjellige typer kreft, men veldig
få av pasientene. Så under 1% av pasientene med pankreaskreft, eller kreft i bukspyttkjertelen, har den forandringen. Cirka 2% av pasienter med ikke-småcellet lungkreft. Så er det noen med kreft i skjoldbruskkjertelen, noen med tarmkreft, noen med eggstokkreft. Men det er få pasienter. Så for å finne disse få, så må man teste mange. Men når man finner dem, så er det da utviklet medisiner, som dette er et eksempel på, selpercatinib, men det er også flere medisiner som har samme type effekt. Og her, dette er en måte å illustrere effekt på, der hver slik strek nedover betyr at svulsten har krympa. Så de som er helt til høyre, der er de på minus 100, og det betyr at svulsten er borte. Der er det minus 100%. Mens de som da er på den prikkete streken som er minus 30%, da har kreftsvulstene krympa med 30% minst. Og det er jo kjempebra. Og som dere ser, nesten alle pasientene har en strek som går nedover, som betyr krympning. Det er bare tre sånne som går litt oppover helt til venstre der. Så dette er et veldig effektivt medikament for de pasientene som har denne forandringen. Så her er det bare om å gjøre å finne dem, og så må vi prøve å ha medikamentet tilgjengelig. Samme med et gen som heter N-trekk, der det også er fusjoner. Og jeg beklager at disse er på engelsk, men dere trenger ikke å lese det. Men her er det også et gen da, som er forandret i mange forskjellige typer kreft, og også i stor andel av de med barnekreft. Har dette genet forandret. Her er det også utviklet flere nye medisiner som viser veldig god effekt. Som dere ser her, hver slik nedoverstrek er da en pasient som har kreftsvulster som har redusert størrelse. Og der ser dere til høyre er det mange som har minus 100% på tumorstørrelse. Og det er jo et supert resultat. Og de ulike fargene på disse strekene, det er ulike diagnoser. Så her ser man at dette genet er forandret i veldig mange forskjellige diagnoser, og effekten er god jevnt over. Så det er klart, før vi visste om dette, før vi hadde medikamentene, så hadde disse ikke tilgang på denne type medisiner. Og for å finne dem, så må vi teste for dem. Og disse to genene er del av disse panelene som Hege beskrev i forrige foredrag. Så dette medikamentet, larotrectinib, det er godkjent for alle pasienter med solide svulster, det vil si alle typer kreftsvulster, som har akkurat den genforandringen. Så det er ikke slik at den er godkjent for én diagnose, den er godkjent for én type genforandring. Og dette var vel det første medikamentet som hadde en slik type godkjenning. Så det var noen eksempler på framskritt og ting som kommer til å komme. Disse to siste er ikke i bruk i Norge enda i standardbehandling. Det er studier for begge typer genforandringer ved Oslo Universitetssykehus, men vi venter jo på at det skal bli godkjent slik at alle pasienter har tilgang til medisinene. For disse nye medisinene, de er kostbare. Dette er noe vi har snakket om i Lungkreftforeningen flere ganger. Vi har fått nei til flere medisiner, og det er jo ikke bra. Og det man trenger for å redusere prisen samfunnet må betale for nye medisiner, er jo gode biomarkører. Sånn at vi vet at de pasientene som får behandlingen, de vil ha nytte av behandlingen. Det er jo noen som sier at den dyreste medisinen er den som ikke virker. Så er det en utfordring med lungekreft, og det er at det kan være vanskelig å få tak i kreftcellene. Det kan være en liten svulst som ligger dypt i lungen, og det kan være vanskelig rett og slett å få nok materiale. Det er jeg sikker på at patologene vet mye om. Og det er en studie som tyder på at i 25% av lungekrefttilfellene så er dette problematisk. Og her er det også kommet nye metoder. Nemlig at man kan forsøksvis bruke blodprøver for å gjøre disse genanalysene.
såkalte flytende biopsier, eller liquid biopsies, som det heter på godt norsk. Ved hjelp av blodprøver kan man også finne rester fra kreftcellene som sirkulerer i blodet. Her kan man finne DNA-forandringer, mutasjoner. Man kan finne disse RNA-forandringene som ble nevnt i forrige foredrag, proteiner. Man kan finne mange forskjellige forandringer og biomarkører som sirkulerer i blodet og som kommer fra kreftcellene. Ja, skal vi se. Vi bare går videre. Og når det gjelder bruk av slike liquid biopsies, så er det gjort en studie der man har sammenlignet, man har brukt sirkulerende tumor-DNA. Man har altså brukt blodprøver og screenet for forskjellige typer genforandringer. 2219 ble screenet, og man fant 87 pasienter med ALK-forandring. Og den frekvensen var omtrent samme som det man finner når man har sett på vevsprøver, altså på vanlig måte. I tillegg så ser man at det var omtrent like mange kvinner og menn, det var omtrent samme allmenn tilstand, samme type andel som røyker, samme type sykdomsstadium blant de pasientene som da fikk påvist ALK-positiv sykdom i blodprøver, og de som har fått påvist ALK-positiv sykdom gjennom vanlig standard vevsprøve. I tillegg så man at når man behandlet pasientene, så var responsratene også omtrent de samme. Så det betyr at man har faktisk identifisert en riktig populasjon, kan man si, når man har klart å identifisere de riktige pasientene til denne behandlingen gjennom disse blodprøvene. Og det er godt nytt, det er veldig bra. Da er det kanskje mulig å i fremtiden gjøre den type analyser i stedet for å ta en prøve å ta en vevsprøve hvis det er vanskelig eller risikofullt. Så innføring av presisjonsmedisin krever ressurser. Vi må ha den teknologien som Hege snakket om i sted. Vi må ha kompetanse, vi må lære oss dette, og det gjelder jo ikke bare oss, det gjelder leger og pasienter i hele Norge. Og i tillegg må vi selvfølgelig ha tilgang til medisinene. I Norge så har vi både muligheter og utfordringer. Utfordringen er at inntil nylig så har vi, er det kliniske studier med nye lovende medikamenter vi ikke har fått, fordi vi ikke har gjort de testene. Nye effektive medisiner krever også de testene som Hege snakket om i sted. Og vi har ikke hatt infrastrukturen, men det kommer nå, eller det er allerede etablert i Oslo, og det kommer i hele Norge. I tillegg så er det jo sånn at det er veldig små undergrupper, så det er vanskelig å gjøre det som de kaller kost-nytte-analyser når Legemiddelverket og Beslutningsforum skal bestemme om det er verdt å bruke eller å etablere den behandlingen. Og det er en utfordring i hele verden. Den måten de er vant til å gjøre sånne analyser på, den går ikke, den fungerer ikke når det er veldig få pasienter. Vi har mange muligheter. Vi kan lære av hverandre og av de som allerede er i gang, og vi har aktive og interesserte fagmiljø i hele Norge. Og i tillegg har vi oppegående og orienterte pasienter. Så har jeg bare helt til slutt tenkt å nevne Impress Norway, som Hege også var inne på. Det er altså en klinisk studie som starter omtrent akkurat nå. Dette slidet viste Hege. Det er altså at pasienter skal screenes med denne TSO-500, som analyserer 500 gener. Og hvis man finner en genforandring, så kan man vurdere behandling. Når det er sagt, så er det klart at det er mange pasienter, som Hege sa, som ikke har noen genforandring. Vi finner ikke noe vi kan behandle, og i tillegg så krever det at man har tilgang på mange medisiner i studien. Så det er noe vi jobber med. Vi vil ha flere, vi vil prøve å få flest mulig medisiner inn i studien, sånn at vi har et tilbud til flest mulig pasienter. Takk for oppmerksomheten.
Takk skal du ha, Åslaug. Dette er jo spennende. Det første jeg tenker på er, får alle som får diagnosen lungekreft i Norge i dag tilbud om en sånn gentest? Alle får den type gentest som er nødvendig for å gi standardbehandling. Og så er vi jo i ferd med å etablere testing for kliniske studier og utprøvende behandling. Og der, sånn at når jeg sier vi starter denne studien i dag, så er det faktisk ganske sant. Vi gjør det, og da kommer vi i løpet av de neste månedene kanskje til å bredde dette ut i hele Norge. Sånn at alle kan få muligheten til å teste med TSO 500 eller en stort genpanel for kliniske studier. Dette er jo for pasienter som har fått noe standardbehandling, sånn at det er ikke med en gang du får diagnosen nødvendigvis, men når du har fått, ja, du må ha fått noen standardbehandling. Mm. Men hvordan er dette her da? Kjent, altså, en del av lungekreftbehandlingen er jo relativt tøff behandling, vil jeg tro, med både operasjon, kraftig stråling, cellegift. Hvis man hadde begynt på denne type behandlinger som du beskriver her nå med en gang, kunne man spart seg for de tøffe kurene først? Du vet, det beste er jo hvis pasientene kan bli kurert, kan bli friske. Så vi vil jo slett ikke frata noen pasienter muligheten til det. Og det er operasjon og kanskje noen av de som får strålebehandling. Så de går liksom først uansett. Og så er det klart at kliniske studier med målrettet behandling er noen ganger etablert behandling, ikke sant? Sånn som nå er Tagrisso eller osimertinib godkjent i Norge, og da er det standardbehandling og veldig godt bevist at det er effektivt. Da vil man prøve det før man går på en klinisk studie eller eksperimentell behandling. Så her er det liksom stor variasjon. For noen krefttyper så kan det være man ikke har noen effektiv og god førstebehandling, og da kan man jo vurdere en klinisk studie først. Så her er det ikke ett svar, tror jeg. Nei. Men ser du for deg at vi en gang i nær fremtid kan, i stedet for at du da går gjennom en operasjon og cellegiftkur, at du rett og slett bare får en tablett, og så er det behandlingen? Altså det man vet om den type målrettet behandling i dag, det er at den varer en stund og ikke til evig tid. Men det er klart med videre utvikling av medikamenter og immunterapi og CAR-T-celler, så kanskje. Men per i dag så vil jeg heller gått for operasjon og sånn, hvis det er mulig. Mm. Mm, mm. Hva skal du som pasient gjøre da du får lungekreft, og så er du på et... du er ikke på Rikshospitalet hvor de møter dere. hva kan man be om? Kan man liksom si at jeg må få denne testen? Ja, altså det er jo det som er så fint med dette nettverket og denne breddingen nasjonalt nå. Det offentlige har gitt masse penger til å bygge opp patologi og bygge opp nasjonalt molekylært MDT-møte. Så alle helseregioner er med. Alle helseforetak med kreftavdeling er med i studien. Så jeg tenker at det har vært et viktig premiss for dette arbeidet, at det skal komme alle til gode, at det ikke skal være stor variasjon innad i Norge. Så når vi får til dette, det er klart dette er jo helt i startgropa nå, men når vi får til dette, så tror jeg det at det kommer til å bli et likt tilbud. Mm. Men det kan være en fordel at du som pasient også ber legen din om å ta denne testen. Ja, ja. Nå vet jo alle om dette. Så. Mm. Ja. Ja. Er det forskjell på tidspunktet du tar denne testen på? Altså, bør den tas på hovedsvulsten før den eventuelt fjernes fra kroppen? Eller kan man ta det på en spredningsvulst, et tilbakefall? Man kan ta det på en metastase på et spredningssted. Man kan det. Mm. Ja. Ja, jeg tenker at det som er litt viktig der er at vi tar jo vare på alt svulstmateriale som tas ut av kroppen. Om det er en nåleprøve eller om det er operasjonspreparat, så er det tatt vare på og kan analyseres nå med disse gentestene. Så selv det vi kaller arkivmateriale, altså var primærtumor fjernet for 10 år siden, så ligger materialet der og kan testes på store genpaneltester. Og det er også nytt bare de siste årene at det fungerer godt. Mm. Og det med tidspunktet for testing
så er det jo viktig at i handlingsprogrammet for lungekreft så ligger det jo inne hvilke gener som skal testes ved diagnose ved primærtumor. Og som dere så på den oversikten, så er sykehusene begynner å bli veldig godt skodd for gentesting generelt. Og når det er behov for større, så er det det å få henvist til det sykehuset som kan gjøre det, når det er nyttig for pasienten da. Vi vet jo at en del pasienter går til private, ikke nødvendigvis for å få behandling, men for å få tatt disse gentestene. Er det noen poeng, eller får man like gode tester i det offentlige helsevesenet? Jeg tror det har vært noe av motivasjonen vår, er jo at skal vi ha et godt offentlig helsevesen, så skal man ikke trenge å gå til det private for kreftutredning, tenker vi da, fra diagnostikken. Og det, den testen vi har valgt, det er tilsvarende som det som private tilbydere har internasjonalt. Så det er samme type test, det vil si at den har stort nok antall gener til at vi kan lese ut informasjon, ikke bare for dagens behandlingsmuligheter, men også for eksperimentell eller utprøvende behandling. Da. Så vi har lagt oss på det nivået nå, men så bygger vi opp sånn at det blir en infrastruktur som hele tiden kan flytte utviklingen. Da. Så tanken er jo at man ikke skal kunne trenge det, at man skal klare det i det offentlige. Og med de resultatene man får fra disse testene, har vi da i dag tilgang på å bruke alle de medisinene som finnes i det offentlige helsevesenet? Nei, det har vi ikke. Nei. Det er det korte svaret, og vi jobber jo med det kontinuerlig. Og nå er jo beslutningsforum til evaluering, og vi håper jo at de skal i fremtiden jobbe litt raskere, for det er jo et problem at det tar så lang tid å få godkjenning på effektive medisiner. Så det er klart vi må ha et system for å vurdere hva slags medisiner som skal implementeres i det offentlige, men Impress Norway er jo et eksempel på å prøve å få tilgang til medisiner tidlig, og kunne bruke de da utenfor indikasjon. Men det er klart det er medisiner der som er effektive, som ikke vi har tilgang til i dag, dessverre. Som du da heller ikke har mulighet til å ta i bruk via studier? Ja, det er eksempler på det. Dette er vel noe Lungkreftforeningen er engasjert i, Kari? Absolutt, og det, hva skal jeg si, vi ønsker jo å jobbe veldig for fremtiden og være med på laget. Så dette her er noe vi heier på. Kan jeg komme med et spørsmål, kanskje? Jeg kan tenke meg at mange av de som sitter og hører på nå tenker, får jeg den riktige behandlingen, eller burde jeg fått en bedre behandling, og hvordan har dere noe råd til de pasientene som sitter og tenker det? Det er jo gjort noen undersøkelser i kvalitetsregisteret, i kreftregisteret for eksempel, der man ser på behandling og prognose og sånne ting. Og stort sett så tror jeg jo at behandlingen og utredningen er veldig god i Norge, og at de aller, aller fleste får det de skal ha, som er standardmessig. Ja. Og så er det klart at det er sikkert litt variasjon på hvor mye den enkelte lege kan om den spesielle sykdommen eller sånn. Og det er jo en rettighet i Norge å be om en såkalt second opinion, eller en mulighet til at noen andre leger et annet sted ser på saken. Men hovedinntrykket er at det er bra nivå i Norge. Og det er mitt inntrykk også, at dere jobber godt sammen. Ja. Dere jobber godt sammen nasjonalt, jobber godt sammen på tvers av fagdisciplinene, og at lungekreft er et område som er et godt område i Norge. Ja. Så det, det mener jeg. Ja. Vi har fått inn noen spørsmål fra seerne her også, og det er en som skriver at han er ALK-positiv, har blitt forespeilet at han skal søkes til Radiumhospitalet for eventuelt en studie den dagen Alensa ikke virker lenger, og han startet behandlingen i desember 2020. Men er det noen penger å knytte meg mot en eller annen studie i dag, eller blir det riktig å vente på progresjon, spør han? Nei, det er jo sånn som jeg var inne på i sted, så er det jo slik at disse målrettede behandlingene, de har god effekt en stund, og så slutter de å virke. Så det er ikke om å gjøre å bytte fortest mulig, det er om å gjøre å ta mest mulig ut av hvert medikament, sånn at jeg ville vente til det var behov for å bytte behandling, og så henvist. Ja. Der får vi også et poeng med en som sier at det er veldig viktig å påpeke at dette er viktig ved progresjon også, da det kan være med på å bestemme videre behandling. Nå hørte jeg ikke.
Nei, det er en som sier at det er vel viktig å på en måte, det er vel litt enklere til det dere snakket om før jeg kom med spørsmålet, at det er viktig å på en måte henge på, på dette også hvis det blir progresjon i sykdommen. Ikke sant? Ja. Ja. Det er da man skal henvises til disse utvidede genanalysene og se om det er noe man ikke har tenkt på, eller om det er en studie som er aktuell. Foregår det forskning i Norge på dette, som på en måte nye genfunn som gjør at man ulike mutasjoner? Ja, det vil jeg jo si det gjør. Altså, gjennom denne Impress Norway så skal vi jo ta vevsprøve og blodprøve for å se på disse liquid biopsy på flere tidspunkter. Og tanken er at vi skal gjøre helgenomsekvensering på biopsiene, og det betyr jo egentlig de 20 000 genene Hege snakket om, og ikke 500. Ja. Så da vil vi jo kunne lage enda bedre biomarkører, sånn at vi kan bli flinkere til å behandle mer presist. Jeg vet ikke, du har kanskje også... Ja, så er vi jo opptatt av nå å tenke litt på tvers av krefttypene, fordi når vi kommer ned i så sjeldne biomarkører som under 1% innad i en krefttype, så kan det plutselig være flere pasienter i flere krefttyper, og det å få sett på hvordan de har effekt av et målrettet medikament, det blir jo veldig viktig. Så jeg tror sånn som Impress åpner både for at vi ser innad i en tumorgruppe med biomarkør og medikament, men også at vi kan se på tvers. Og det er også noe av poenget med å få opp denne testingen så stort og nasjonalt, ikke lukket bare til en studie, men du skal kunne sortere til andre studier, skal være muligheten til å komme til andre studier, og så skal vi også få den kjennskapen, hva er disse sjeldne forandringene eller biomarkørene i kreft generelt, som bare oppstår hos noen få prosent i lungekreft, er det noe de kunne fått? Så det gir oss den type forskningsmulighet nå, da, at vi går så såpass nasjonalt ut. Kan disse mutasjonene endre seg i løpet av kreftforløpet hos en pasient som får et tilbakefall, for eksempel? Ja, det ser vi jo. Og vi ser jo, og det er veldig viktig når du skal teste også, fordi det du tester i primærsvulsten, altså første svulsten, der kan det tilkomme endringer til spredningsvulstene. Og så ser vi at noe av det betyr ikke så mye. Så ofte så er det helt fint å gå tilbake til den første. Og noe av det vi ser etter det endringsmønstre, som blant annet kan sladre om nytteverdi av immunterapi, og da er vi ute etter å se om det var på plass fra starten av. Det er best. Men har du fått målrettet terapi, så er det ganske viktig at vi ser etter at den terapien er gitt om man har progresjon på den. Da vil vi helst ha en vevsprøve derfra. Og så håper vi jo virkelig å få inn nå skal vi i Impress, skal vi ha blodprøver også, og se på DNA-forandringer i blod. Det vil jo hjelpe oss veldig. Har du flere spørsmål, Kari? Nei, jeg synes det har kommet veldig mange gode spørsmål, og alle mine spørsmål har blitt besvart. Ja. Ikke har vi flere spørsmål fra seerne her heller. Vi legger som sagt et ned webinaret ut på nettsiden vår, så dere kan se det i opptak. Jeg vil også få takke Bristol-Myers Squibb, Roche og AstraZeneca, som har vært med å sponse dette webinaret. Og så vil jeg også oppfordre dere som ser på, hvis dere ikke er medlemmer av Lungekreftforeningen, så meld dere gjerne inn. Vi trenger flere medlemmer, for da kan vi også arrangere flere webinarer som det her.